vi gleden av å ønske velkommen til dagens kamp i Oddsenligaen mellom hjemmelaget Sola og Fløy fra Kristiansand. Bortelaget stiller følgende lag. Nummer 1, Henrik Markussen. Nummer 3, Aron Abrahamsen. Nummer 4, Marius Andersen. Nummer 5, Andreas Jakobsen. 26, Bernhard Brøns. Nummer 2, Julian Brøns. Nummer 8, lagkaptein Lars Christian Pedersen. Nummer 22, Marius Johansen. 24, Jonathan Dolly. Nummer 10, Lars Christian Thorsen. Og nummer 11, Magnus Ask Mikkelsen. Og laget ledes av Tommy Taylor, Dagfinn Grastveit, Morten Halvorsen og Greger Vestberg. Hjemmelaget Sola stiller følgende lag. Nummer 12, Lars Øvenes. Nummer 3, Ådne Helland Vevatne. Nummer 6, Vegard Maldal, som er også lagets kaptein. 22, Steffen Dahl Bøyfot. 26, Sindre Brassetvik. Nummer 7, Tom Erik Maldal. 10, Morten Bjørlo. Nummer 20, dagens debutant, Niklas Sandberg. Nummer 21, Simen Melhus. 11, Kristoffer Rasmussen. Og nummer 15, Simen Benson. Lagledere er Maurice Ross og Ian Moore. Og da håper vi på en god og velspilt kamp. Takk. Vi skal selvfølgelig opplyse om dagens dommertrio. Det er hoveddommer Cosmin Dima fra Ferkenstad, med assistentdommer Anders Løge fra Forus og Gausel, og Alf Olav Rossland fra Åkra fotball. Hey!
Da var det gul kort til spiller nummer 26 hos Fløy, Bernard Brons. Niklas Sandberg som gjorde 1-0 til hjemmelaget i det 7. minutt. Thank you.
the position we lost. Ja, da la hjemmelaget på til 2-0 i det 16. minutt. Det spiller nummer 15, Simon Berntsen. Come on.
26 minutt, går hjemmelaget opp til 3-0 ved spiller nummer 15, Simon Benson. Thank you.
Reducering i det 36 minutt til 3-1 ved spiller nummer 26, Bernhard Brons. Thank you.
Ja, da var det gul kort til Solas spiller nummer 6, Vegard Maldal. Pause i Oddsen-liga kampen mellom Sola og Fløy. Stillingen 3-1 til hjemmelaget Sola. I sin Sola hadde skjedd en forandring. Nummer 6, Vegard Maldal, har gått ut og blitt erstattet med nummer 24, Kytinan Kaipu. Bortelaget Fløy har også gjort et bytte. Nummer 3, Aron Abrahamsen, har gått ut og blitt erstattet med nummer 21, Jordan Kyle Brown.
Thank you.
bra. Thank you.
Hjemmelaget Sol har gjort et bytte. To målskårer. Nummer 15, Simen Bentsen, har gått ut og blitt erstattet av nummer... Bortelaget Fløy gjort et bytte igjen. Nummer 10, Lars Christian Thorsen, har gått ut og blitt erstattet med nummer 7, Robert Skårdal.
gult kort, Solas spiller nummer 26, Sindre Brassetvik, og det har nummer 26 på begge lag fått hver sitt gule kort. Fløy gjort sitt tredje og siste bytte for kvelden, og det nummer 26, Bernard Brons, har gått ut og blitt erstattet med nummer 19, Reece Alfonso Dobson. Let's go.
där gör vi en korrektion här. Det var selvfølgelig ikke Simen Melhus. Han skulle gärna ha sig lite drikke. Det var nummer 10, Morten Bjørlo, som gikk in, men det var rette vedkommende Lars Thomas Hummervold som kom in. Come on!
Da var det slutt oppgjøret mellom Sola og Fløy, og det kom ikke noen flere skåringer i andre omgang, og dermed ebbet det ut med 3-1 til Sola. Vi takker dommertrio, spillere og publikum som møtte opp for kampen, og ønsker alle vel hjem. Takk!